Da vi i Frogn kommune var i oppstarten av Ullerud helsebyggprosjektet, så prosjekterte både stålbetong og massivtre. Gjorde to forskjellige kalkyler. Kalkylene viste at stålbetong var litt lavere enn i massivtre. Men da anbudene kom inn, så viste det at massivtre var billigst. En av fordelene med å bygge tre, det har med vekt. Altså, disse byggene her er kanskje 30-50% lavere vekt på, som gjør at spesielt hvis du har dårlig grunn, så kan du beregne en mindre fundamentering, som gjør at du får økonomiske fordeler med enklere fundamentering. Vår innovasjon startet for ca. 4 år siden nå, hvor vi bygde opp et miljø i vår bedrift, og vi fokuserte på å kunne bruke tre. Utbyggingen her har lønt seg for oss med hensyn på byggetid. Massivtre er jo da et byggemateriale som er veldig raskt å bygge opp. En søyle som du får her settes opp på kanskje 20 minutter, og et fagverk som går i taket her sånn, som er 21 meter langt, er satt opp på rundt en halvtime.